mitt kontor A246. Der er det en inbox og der er en utbox. Der kan dere levere. Og dem som ikke har mulighet til å levere inn fysisk, kan bare skanne inn eller sende på vanlig post til en av hjelpelærere. Og hvis vi da går hit på Hymoldeck eller på Fronter, så har jeg lagt ut noen beskjeder. Og hvis vi trykker på vis alt, så får vi alle beskjedene. Og en av de første beskjedene vi hadde var hjelpelærere eller øvingslærere. Og der står e-mailadressen til hjelpelæreren. De står her. Så det finner dere på Hymoldeck eller på Fronter om du vil. Så der kan dere bare sende øvingene for dem av dere som ikke har mulighet til å levere fysisk. Siden det er ganske mange studenter her, jeg vet ikke hvor mange det er, men 150-200, så ta gjerne og riv ut arka og bare stemple dem sammen. Noen kan ønske også å levere en hel bok, men da blir det veldig mye da, for hjelpelæreren hvis du skal ha 150 sånne ringspiralperma. Så om dere har levert inn med spiralperm nå, så går det sikkert greit første gangen. Man river gjerne ut, stempler dem sammen, stifter dem sammen, og skriver navnet på første sida. Tenk ikke å skrive på hvert enkelt ark, bare stifte sammen, og så navnet på første sida. Så, angående formelsamling, det var noen som spurte om. Formelsamling. Det står her. Formelsamling blir utgitt cirka samtidig når del 2 kommer av kompendiet, og del 2 kommer cirka midt i semesteret. For jeg holder på å skrive del 2, og jeg holder på å lage formelsamling. Så den kommer cirka midt i semesteret. Men det dere kan gjøre, det er egentlig bare å gå inn på, hvis dere vil se hvordan det typisk ser ut, det er å gå inn på dokumenter og se på fjorårets 2012. Da er vi på fjoråret, så der er det en formelsamling, og da ser dere sånn typisk hvordan det er. Så her ser du hvordan formelsamlingen er. Den er typisk sånn at vi har med, det er ikke sikkert dere ser detaljene her, men det vi grovt sett har på formelsamlingen, det er alle formlene som er boksa inn i en boks. De er med i formelsamlingen, og så har vi tatt bort alle eksempler og alt det andre rundt. Er det store forandringer fra fjorårets? Det er ikke store forandringer fra fjorårets formelsamling, men du kan ikke bruke fjorårets, for jeg har gjort en del korreksjoner, gjort en del forbedringer, og sidetallet og ligningsnummeret er helt annerledes. Så kan jeg referere til den og den siden, så snakker jeg alltid om årets utgave. Så av den grunn, bruk årets formelsamling, bruk årets kompendium. Da har vi, er vi på samme sidetall. Sånn. Vi har også lagt ut øving 2. Så i morgen har vi 3 timer med forelesning, nei, med øvingstime, for jeg er borte på et seminar i morgen om sånn legge undervisning på YouTube-seminar. MOOC-seminar heter det. Det er Norges første seminar i sitt slag. Og vi i Høgskolen i Molde har kommet ganske langt der. Slik at de blir borte i morgen, og da er det 3 timer i morgen med øvingstimer, og det blir 2 hjelpelærere der i morgen. Så det er bare å møte opp, så får dere mye hjelp. Og øving 2, den har vi nå 2 uker på oss å gjøre. For nå er vi inne i rytmen. Så beklager at det bare ble en uke på øving 1, og at den var ganske stor. Jeg håper at det er riktig å si det at nå er vi ferdig med den verste øvingen. Jeg håper i hvert fall det. Hvordan opplevde dere øving 1? Var det vanskelig? Det var vanskelig? Ja. Det var mye å gjøre? Ja, det var mye å gjøre på nummer 1. Grunnen til at jeg tenkte at vi skulle ha mye å gjøre på nummer 1 da, når jeg laget den her, var det at i begynnelsen av semesteret, så er inntrykket at det er alltid rolig start, at alle er forsiktige og tar litt tid å komme i gang med øvingene og sånn, så tenkte jeg at da har alle god tid, tenkte jeg. Derfor så laget jeg den litt stor, og så håper jeg at nummer 2 er litt mindre. Og i tillegg til at nummer 2 er litt mindre, så har vi nå 2 uker i stedet for 1. Dobbelt så lang tid.
Og da håper jeg at vi kommer litt mer ned på normalen igjen i forhold til hva som er representativt for det kurset her. Jeg vil også anbefale dere at hvis du går på dokumenter og på løsningsforslag, 300 løsningsforslag, så er det lagt ut løsninger på øvingen en time før fristen, for jeg må være og rekke et fly etterpå. Da har jeg ikke muligheten å legge det ut. Men det jeg vil anbefale dere, og den ser sånn ut, det jeg vil anbefale dere, det er å se litt på den øvingen der, og se hvordan dere har gjort det. Så hvis vi ser for eksempel på den der øvingen med makroøkonomi, så står det her i oppgave 3, detaljert alle oppgaver og den perfekte løsningen, i hvert fall en mulig løsning. Det er forskjellige måter å løse ting på, men dette her er, hva skal jeg si, en arbeidsvarelse. Slik at hvis dere går gjennom den øvingen her, etter innlevering og sammenligner med det dere har fått rettet, tilbake i rettet tilstand, og særlig ser på dem dere ikke har gjort, så er det veldig nyttig. Og når dere får tilbake igjen, det er når hjelpelærerne er blitt ferdige å rette. Så det vet jeg ikke, men de bruker som regel noen dager på det. Så at dere får igjen på slutten av uka, det tipper jeg. Men hvis dere lurer på ting i den sammenheng, så adresser gjerne de spørsmålene direkte til hjelpelærerne. Og e-mailen står på fronter, som vi så. For det er dem som styrer med alt med retting og innlevering og utlevering. Ok. Er det spørsmål til øvingene? Hvis ikke, så går vi over til dagens tema, og vi kan slå på side 65 i kompendiet. Side 65. Side 65. Side 65 i kompendiet. Det var en ting som gjør at ulikheter skiller seg fra vanlige ligninger. Alt det du kan gjøre med likheter kan du også gjøre med ulikheter, bortsett fra en type operasjon. Og hva er det vi skal passe på som er den store forskjellen mellom likheter og ulikheter? Det er riktig. Hva skjer hvis vi har lyst til å gange eller dele med minus? Hva må vi gjøre da? Da må vi snu ulikheten. Det er helt rett. Det er det ene. Og det andre er, hvis vi for eksempel har en oppgave sånn som på side 66, så kan vi slå på side 66. Der hadde vi et eksempel. Og der skulle vi løse ulikheten, og der er det x-a inne i bildet, og x-an de er ukjent, og siden vi ikke kjenner x-en der, den er helt ukjent, så kan vi ikke gange og dele med en x slik vi vil i en ulikhet, for vi vet ikke om x-en er positiv eller negativ, så vi vet ikke om vi skal snu ulikhetstegnet eller ikke. Slik at hvis vi hadde den ligningen der, eller ulikheten der nå, hvis vi ser på den øverst på side 66. Hvis vi hadde 2x minus 5 delt på x minus 1, og så satt vi likhet her i stedet for. Hvis vi hadde hatt likhet, hva kan vi gjøre da for å løse en ligning av det her? Det vil si å finne x. Hva må vi gjøre da? Når det er likhet, så har vi lov å gange med en x, selv om den er ukjent. Det er lov. For her spiller ingen rolle. Her kan vi gange med x minus 1 på den siden. Og vi kan også gange med x minus 1 på den siden. Når det er likhet, så er det lov. Så kan vi stryke den og stryke den. Og så står vi igjen med
2x minus 5 er lik x minus 1. Og så gjør vi det vanlige greia. Så det her blir 2x minus x er lik 5 minus 1. Flytter tallet på ene siden, og så x'en på andre siden. Og så blir det her x er lik 4. Hvorfor kan vi ikke gjøre det samme der? Det er rett. Vi vet ikke om x'en er positiv eller negativ, så vi kan ikke holde på å gange sånn som dette der, når det er ulikhet. For vi vet ikke da om vi skal snu ulikhetstegnet eller ikke. Ja, hvordan løser vi det da? Hvis vi ikke kan gjøre det, hvordan løser vi det når vi har ulikheter? Ja. Ja, altså det vi gjør, vi må flytte det vi gjør, og vi tar den eneren der, og så flytter vi den over. Slik at det vi gjør når vi har ulikhet, så gjør vi det sånn at da flytter vi alt over på samme sida, uansett både tall og x'a, og flytter alt over på andre sida. Så det vi gjør her, 2x minus 5 delt på x minus 1 er større enn 1. Så det vi da gjør, da tar vi en eneren og flytter over på andre siden. For grunnen til at vi gjør det, da får vi 2x minus 5 delt på x minus 1 minus 1 er større enn 0. Da får vi noe som er større enn 0 her nå. Og så kan vi diskutere, sette opp et drøftingsskjema, og se når hele det uttrykket der er større enn 0, og når det er mindre enn 0. Og for å gjøre det, for å finne ut når det er større enn 0 og mindre enn 0, så må vi ha det på faktorform eller gangeform. Vi må få det der på formen noe gange noe annet. Skal jeg si noe prim, om du vil? Delt på noe dobbeltprim er større enn 0. Vi må få det på sånn produktform som det her. Eller det kan være pluss inni der, men sånn. Sånn er større enn 0. Vi må få det på den formen, og det kan vi gjerne skrive inn eksplisitt på side 66, så skriver vi dette. Må få ligning. Skal vi se. Må få ligning. Hva det er? Ligning 1, 2, 31. 1, 2, 31 på formen. Det der. Kan vi gjerne skrive inn på side 66 i kompendiet, for jeg tror ikke det står eksplisitt. Må få ligning 1, 2, 31 på formen. Pam, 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 pam. Ja, hvis vi har fått det på den formen, hva så? Hvorfor vil det hjelpe oss? Da har vi det på faktorform eller produktform. Og det kan gjerne være pluss og minus inni her, det er greit. Men her er det gange. Hvorfor vil det hjelpe oss da? Hvorfor har vi kommet et steg videre da? Ja, vi kan ha dine drøftingsskjema, ja. Ja, men hvis vi ikke kan forkorte, da, hvis la oss si at dette ikke går an å forkorte, så dette er så enkelt som det går an. Da er det sånn at, da kan vi ta og diskutere da. Hvis den der, skal vi se på tilfellet. Hvis vi kaller den her parentes 1, og parentes 2, og parentes 3. Så skal vi se på den her. Så dersom, altså tilfellet 1.
tilfelle 1. Kaller det en sånn. 1. Dersom den der er positiv, den første parentesen er positiv, og den andre parentesen er positiv, og den tredje parentesen er positiv. Altså hvis du har positiv ganger positiv, det blir fortsatt delt på noe som er positivt, og da blir også den der, da er den der ulikheten oppfylt. Så da er den OK. Det vil si løsning av ulikhet. Så ser vi på tilfelle 2. La oss si at den første er fortsatt positiv, og den andre parentesen er fortsatt positiv, mens den tredje parentesen er negativ. Denne er negativ. Da har vi altså positiv ganger positivt er fortsatt delt på noe som er negativt. Så da blir venstre sida her negativt, men den skulle ha vært positiv. Så hvis venstre sida er negativt, men skulle ha vært positiv, da er det ingen løsning. Da ser vi på en tredje situasjon. Den første er positiv. Den første er positiv. Den andre er negativ. Og også en tredje er negativ. Positiv ganger negativ blir delt på negativ. Det betyr at venstre sida her er noe som er positivt. Og det skulle også være positivt. Er det løsningen da? Ja. Løsning. Bra. Er det flere kombinasjoner? Hvis alt er negativt, da alle tre er negativ. Det er en mulighet. Dersom denne er negativ, og denne er negativ, hva da? Negativ ganger negative, og positiv delt på negative. Så noe negativt skulle ha vært positivt. Ingen løsning. Men er ikke dette her litt tungvint hvis vi må da sjekke alle mulige rare kombinasjoner? Er ikke det litt tungvint? Kan vi ikke heller sette opp et litt skjema som er litt oversiktlig da, i stedet for? Og da, i stedet for å gjøre det her, så kan vi gjøre sånn. Tungvint. Bruk heller drøftingsskjema. Og hvis vi gjør det, så ser det sånn ut, for her har vi bare 2 stykker, så da er det greit. For da var det litt enklere. Så la oss gjøre det. Sett opp et sånt drøftingsskjema. Og så tar vi først... Skal vi se, jeg tror vi må ha den litt mindre. Tar vi først den her nå, x pluss 4. Det er den første parentesen, den som står her. Og hvis x'en er større enn 4, da er vi her nå. Da er den der positiv. Hva som vi får ned... Nei, vi får ikke den samtidig. Slik at x pluss 4, den er positiv her. Og x pluss 1, den er positiv fra 1 og oppover. Men den er negativ når den er mindre enn minus 1. Slik at der er negativ, negativ, positiv. Negativ, positiv, positiv. Og hva blir da produktet, eller divisjonen av de to? For i dette området så får vi noe som er negativt, delt på noe som er negativt.
Hvis vi gjør det sånn her da. Her er det bare to stykker, vi kan glemme den. Så det er bare disse to her. Så det er litt enklere. Da har vi noe negativt delt på negativt, som skulle være positivt, og det blir positivt, så det er løsning. Ser du? Så da er det løsning her. Så ser vi på dette området. I dette området så er den første negativ. Da er den negativ. Og så er den der positiv. Og negativt delt på positivt blir... Men det skulle egentlig være positivt. Og er det en løsning da? Nei. Så her er det ingen løsning. Ingen løsning. Så ser vi på den siste. Når både den er positiv og både den er positiv, da vil den del på den bli positivt. Så da blir venstresiden positivt, og det skulle være positivt, og da er det løsning. Så da er løsningen fra 1 og nedover, og fra 4 oppover. Og det kan vi skrive sånn. Med andre ord, i stedet for å se på alle de forskjellige tilfellene her, og her har vi ikke sett på alle tilfellene engang, i stedet for å ta en diskusjon på alle disse tilfellene her, så er det lurt å heller bruke et drøftingsskjema som tar for seg alle situasjonene, sånn som dette. For et drøftingsskjema tar for seg alle situasjonene, og så kan vi bare se på drøftingsskjemaet når det er positivt og når det er negativt. Og på det grunnlaget konkludere. Veldig godt spørsmål. Dette var spørsmålet her. Når skal vi bruke drøftingsskjemaet? Et kanongodt spørsmål. Og da vil jeg at vi skal se litt lenger opp igjen på side 66. Når vi har en ulikhet, og skal løse en ulikhet med ukjente x-er, da må vi bruke drøftingsskjema. Slik at når vi lander på en eller annen form som det her, eller tilsvarende, så må vi bruke drøftingsskjema når det er x-er inne i bildet. Og det her er et eksempel på det. Skal vi ta og skrive ned det? Drøftingsskjema skal brukes når? Det tror jeg ikke står der, så her kan vi skrive på side 66. Drøftingsskjema skal... Du må ikke, men det er det vi lærer oss det, for det er mye bedre enn å gjøre det på den måten her. Skal brukes når? Brukes når? Vi har ulikheter med ukjente x-er i bildet. Når vi skal løse ulikheter med ukjente x-er, eller y-er om du vil da. Drøftingsskjema skal brukes når vi skal løse ulikheter med ukjente x-er. Ok. Hvis vi ser på den ulikheten her, er det noen verdier for x som x ikke kan ha? Er det noen ulovlige x-verdier her? På den ligningen på side 66, vi er fortsatt på side 66. Er det noen ulovlige verdier her? Hva slags x-verdier er det som ikke er lov å brukes her? En, ja. Hvorfor ikke en lov å brukes? Ikke lov å dele på null, nei. Så det er rett. Og så er det flere ulovlige x-verdier. Null
det en ulovlig x-verdi? Altså det en lovlig i den forstand at vi kan sette x lik 0, men da ikke det en løsning til ulikheten. 2 og 3. Ok, hvorfor 2 og 3 en ulovlig verdi? Det er lov å sette inn 2 og 3 her, men da blir det ikke en løsning på ulikheten. Så 2 og 3 er ingen løsning av ulikheten. Men vi kan sette det inn, men det er ikke en løsning av ulikheten. Men det som ikke er lov å sette inn, det er x lik 1 her nå, for da får vi delt på 0, og det er aldri lov. Slik at det vi viser da, at vi setter sånne krysser som dette her på eneren, betyr at den er ikke lov. Så en kryssen her betyr at vi har ikke lov å sette x lik 1, en ulovlig verdi, fordi at da deler vi på 1, deler vi på 0. Mens en sånn ring her som tilsvarer en nuller, hvis vi setter x lik 4 da, hva skjer med ulikheten her da? Hva skjer, er det en lovlig verdi, selv om det ikke er løsning av ligninga? Det er det ikke. Det er ikke løsning av ulikheten, det er det ikke, men er det en lovlig verdi? Ja. For det er lov å ha nuller i toppetasjen. Men det er ikke lov å ha en nuller i teller. Det er ikke lov å dele på null. Men det er lov å ha en nuller i toppetasjen. Så det er nullpunkt, og det bruker vi å illustrere på løftingsskjemaet. Vi har at fireren her har vi sånne nuller. Det er forklaringen på dette. Ok, side 67 i kompendiet. Det er et eksempel fra makroøkonomi, og det er litt jeg overlater det til å lese dere selv faktisk, fordi at det er litt teknisk, så dere kan lese det selv. Og resultatet er viktig for dem av dere som skal ha makroøkonomi. Hvor mange er det som har makro? Ja, ganske mange. Dere vil senere i det makrokurset komme frem til at den multiplikatoren M som vi utledet i øving 1, var det ikke det? Var det ikke en multiplikator M i øving 1? Den må alltid være ekte større enn 1. Og beviset er på side 67 at det skal alltid være større enn 1. Og derfor så overlater det til dere her nå å bevise det. Det er litt teknisk, men vi går bare videre. Til 69 polynomdivisjon. 69 polynomdivisjon. La oss ta det etterpå, vi bare blir ferdig med timen. Nei, det er ikke så farlig, vi utvider en time. Så vi tar og slår opp på side 69 i kompendiet, polynomdivisjon. Og polynom, det er et flerleddet uttrykk av der ulike ledder har ulik grad. Skal vi ikke være så nøye på de teoretiske definisjonene, for vi skjønner det når vi ser på eksempel. Og hvis vi ser på et sjettegradspolynom, så er dette her et sjettegradspolynom av helt åpenbarte grunner. Og selv om det er et sjettegradspolynom, sånn som det her, så må det ikke være et femte eksponent og en fjerde eksponent. Det er bare den største som er viktig. Slik at her har vi et tredje grad, og det er et andre grads. Jeg har lyst faktisk å gå til en oversikt først. For da er det enklere hvis vi går til en oversikten på side 74. Jeg vil gå dit først faktisk, og så gå tilbake igjen, for det er enklere å få oversikten først. Så gå på side 74.
Og grovt sett så deler vi inn på side 74 det vi skal se på. Vi ser på første gradsligninger I dette kurset. Vi skal se på andre gradsligninger I dette kurset. Og litt grann tredje gradsligninger og høyre, bare veldig forsiktig. Men da har vi tre forskjellige kategorier. Og det det jeg vil nå at vi skal ha en oversikt over. Og her ser vi at det har bare en ukjent, det bare en ukjent x her. Slik at måten vi markerer det på at her en x, og da det her en funksjon av x. Og så der har vi en x, og der har vi en x, men det bare en x, og derfor så markerer vi det med at g en funksjon av x. Og det bare en ukjent her nå. Hva om det har vært sånn som det her da? Hvis du har hatt p av x lik x I femte pluss y I tredje pluss 7. Hvordan skal vi skrive f av hva for noe her nå? Her skal vi skrive x, y. Så hvor mange variabler har vi her? To, ja. Så her det to variabler. Eller to ukjente. Så det den situasjonen vi skal se på, og nå vil jeg at vi skal slå på side 75. For dette en god oversikt. Så leser vi den sammen på side 75. Å finne nullpunktene til en funksjon, det betyr å finne altså den verdien av x som gjør at funksjonen null. Så å finne nullpunktene, det å finne den verdien for x. Og hvis dere vil, så kan vi ta og faktisk tegne opp en tre forskjellige små grafer, bare sånn I prinsipp, la oss gjøre det. For siden 74 så har vi litt rann, der har vi litt plass. La oss gjøre det. Skal vi gjøre en lur ting. Side 74, og det står ikke I kompendiet, så alle skriver inn dette her på side 74. For der har vi litt plass, så skal vi ha tre små koordinatsystem. Sånn som dette. Det kjempelurt, for da får vi en veldig god oversikt over de tre kategoriene vi skal se på I det kurset her. Så kaller vi den her for x, og den for x, og den for x. Og så ser vi at den ene nederst på side 74. Den ene kaller vi f av x, og den andre den kaller vi g av x, og den tredje og siste kaller vi h av x. Skal vi bare ta et typisk eksempel på hvordan en førstegradsligning ser ut, så hvis vi plotter den f av x-en, og ser hvordan den typisk ser ut. En også vil gi meg et lite stikkord om hva som karakteristisk for en førstegradsligning. Linjær, ja. Det helt rett. Og hva det betyr I praksis at det linjært? Rett linje. Så la oss bare gjøre sånn da. Dette rett linje. Og hvor nullpunktet han her? Den skjer x, og det her. Så hvis vi kaller den her da for for x1, så hvor mange sånne skjæringspunkt eksisterer det maksimalt for en førstegradsligning? Det ett, maks ett. Så kan vi gå på andregradsligning. Den ser sånn ut. Og hvordan ser en typisk serie andregradsligning ut? Hvordan ser typisk en andregradsligning ut? Smiley face, eller? Så la oss bare ta et eksempel på det. Sånn som det her. Sånn. Og der har vi et nullpunkt, og der har vi et nullpunkt. Så hvis vi kaller det første nullpunktet for x1, og det andre for x2, så gjør vi sånn.
Den tredje og siste en andre grads ligning, tredje grads ligning. Hvordan ser den ut? Vis meg litt med hendene. Ja, jeg tror det ser rett ut. Så den kan typisk se sånn ut. Oi, sånn. Og da har vi et nullpunkt her, så kaller vi det første nullpunkt for x1. Og så har vi et nullpunkt her, så kaller vi det for x2. Så har vi et nullpunkt der, og så kaller vi det for x3. Dette er oversikt over nullpunktene I det kurset her. Så hvis vi nå, med det, dere kan bare fortsatt være på en side her og skrive inn, så kan I slå på neste side. Hvis vi skal finne nullpunktene, så metoden her bare å løse en ligning. Altså hvis du skal finne en ligning her nå, så det bare å løse med vanlig algebra. Og la oss vise et eksempel. La oss se noe her nå. Hvis f av x lik 2x minus 4. Og så skal vi finne at nullpunktene her. 0 pkt. Så satte jeg at f av x lik 0. For det det betyr. Og det samme som 2x minus 4 lik 0. Og så satte jeg den over. 2x lik 4. Hva gjør jeg nå? Deler på 2. 2 der og 2 der. Og får x lik 2. Så det her det jeg vil kalle vanlig algebra. Og da vil jeg at dere skal skrive det inn her på denne figuren. Løses ved vanlig algebra. Kan du gjøre sånn? Løses ved vanlig algebra. Ja, eller vi kan gjøre sånn faktisk, det var kanskje litt bedre. Sette pila dit. Så finner det punktet der, når vi snakker om en førstegradsligning, vanlig algebra. Det her da? Bra. Og så den tredje og siste, det har vi ikke gjort så mye enda, men vi skal se på det litt I neste time. Så vi litt forut for over tid. Her det generelt vanskelig. Så her må vi bare prøve å feile litt rann, eller bruke polynomdivisjon. Polynomdiv, eller prøve å feile. Feile metoden. Hvis vi ser på den der ligningen øverste der, ax pluss b. A'en her, I dette tilfellet, den positiv eller negativ?
Positiv, ja. For ane hva for noe? Ane et mål på? Stigningstallet, ja. En mål på brattheten. Så den positiv, for den på vei oppover. Bjørnar, da? For den her nå. Er den negativ eller positiv? Ja, den er negativ, for det skjæringen her. Det rett. Så går vi på en andre her. Det den som står nederst. Den her, er det annen her nå for andregangsligninga? Er den positiv eller negativ? Hvorfor det? Smiley face. Den husker regel bare. Det rett. Og så tilsvarende, kan vi si noe om den der? Den her, store A, er lille A, mener jeg. Lille A der, for den tredje gradsligningen. Er den positiv eller negativ? Hvem stemmer for at den er positiv? Ja, det er en del. Hvem mener at den A er negativ? A er negativ her, det er det rette svaret. For at hvis vi går til A, nei, A er positiv, ja, beklager. A er positiv. A er positiv. For hvis vi går nå til en veldig negativ x, så ser vi at den da går den her veldig langt ned i kjelleren. Og da er det sånn at når x'en er negativ, så har du noe x oppe i de tredje, og noe negativt oppe i de tredje er fortsatt negativt. Og når den går ned i kjelleren da, og det skal fortsatt være negativt, så må den være positiv. Det var litt komplisert, men det er av samme grunn som det her. Bare at det blir litt mer komplisert jo lengre, høyere opp vi kommer. Den her er positiv. Ja, da må A-en også være positiv. Så det er noe tilsvarende. Her, hvis X-en er veldig negativ, hvis vi er her ute, så da er vi langt ned i kjelleren. Da er X-en negativ, og noe negativt oppe til tredje er fortsatt negativt. Og da må A-en være positiv hvis alt sammen skal være negativt for å gå ned i kjelleren. Litt komplisert, men det kommer vi tilbake til etter hvert. Så la oss ta oss en pause.